Profilsterkt navn, Jan Gunnar Solli, som kommer tasende bort her i joggesko. Er det for å bevare den etterhvert gamle kroppen? Ja, det er å ta vare på kropp og sjel litt. Ja. Hva du har sett ut på her? Hvordan er nivået, tenker du, i forhold til det du hadde tenkt? Nei, det er jo en fartsfull kamp. To lag som er i form, og Finnsnes som har en helt klar, tydelig taktikk som vi har litt trøbbel med. Det har kommet til noen store sjanser, og vi har reddet en straffe, og ja, det er litt bølgegangs fotball. Finnsnes med litt det førende laget første gang. Ja, men Skeid spiller seg jo ganske kraftig opp etter hvert, etter at Finnsnes hadde en bra start. Ja, det gjør de absolutt, sånn at jeg synes at vi har mer kontroll på det nå, og får spilt litt mer, men det er spesielt når Finnsnes vinner ballen, så er de veldig direkte, og der må vi henge med, for ellers så får vi en nytt rynne. Sist gang jeg så deg spille fotball, jeg bor jo i Stockholm, da sto jeg på Sødestadion når du spilte for Hammarby. Det er litt forskjell fra å gå fra Hammarby-fansen til andre divisjon, men er det kjærligheten for fotball som holder deg i gang? Ja, altså når Tom ringer sånn i 12. time, og jeg har spilt en del cageball med Morten Berre, så er det jo det som er hovedsak. Jeg er jo ikke her for å på en måte ha noe å bevise. Jeg er her for at fotball er en fantastisk måte å holde seg i fin form på. I tillegg så er det gøy å bruke erfaring og sin egen karriere til å hjelpe noen av de unge gutta som vi har. Vi har veldig mange unge gutter som er spennende, men de trenger om man kan være med som en siste liten inspirasjon for å gi dem et lite løft, så er det stas. Ja, for akkurat det pratet vi også om når vi kommenterte første gangen her, at den rutinen som du og Morten har, hadde det kanskje skjedd hatt behov i starten av kampen når det raset som verst her, men finnes det gikk tøft ut? Ja, det er jo litt alltid. Når man møter et sånn lag som går så direkte til verk som Finnsnes gjør her, så er det jo den der krigen, og du ser at det er robuste gutter og presise i måten de går frem her, sånn at det hadde vært allerede å ha litt muskler å stille opp med, men jeg synes at vi har fått bedre kontroll på det etter hvert, og nå får vi bruke det som er bra for oss, og det er tempoet og evnen til å ja, den ungdomlige gløden som sprider ut på her. Får vi se deg ut på banen, tror du? Ja, vi får se. Det er ikke helt avgjort enda, men vi får se om gutta går tomme. Skeida vinner 5 på rad, og det er klart at jeg er ikke her for å på en måte ha noe bevis annet enn å prøve å bidra med en god inspirasjon, så for min del så er det det viktigste. Lykke til det. Takk for det. Takk, like så. Jan Gunnar Solli, som også ble hentet i lag med Morten Berre til Skeid nå på tampen av det her transfervinduet. Da tror jeg